Skal du bare filme Oslo? Kan jeg si det? Jeg kan prøve å holde den. Kan jeg bli med siste gang? Oslo elsa67. På YouTube? Ja. Abu, det galt vi er på YouTube, man. Det kommer i morgen. I morgen? Ja. Har du mange subscribers? Ja. Cirka? Ja. Kan jeg ta meg selv kjærlighet? Neste gang.